Vi har kommet til siste mann ut, Steffen Kverneland. Velkommen opp på scenen. Tusen takk. Veldig hyggelig at du kunne komme. Med utgivelse i 2013, som tror jeg faktisk har telt at dette er utstillingens eldste bok, og liksom fort vekk også den mest kjente og bejublet, så vet jeg ikke om jeg skal lage noen konkurranse på det. Men du har vært noen ganger på en scene for å snakke om den boka her før. Ja, det har jeg. Men det er alltid gøy da. Ja, ja, men det... Det er sånn, jeg jobber jo med den i 20 år, så det er jo... Det er alltid, jeg har jo alltid lyst til å snakke om den, ja. Ja, det er en fase. Vil du fortelle litt om hvilke liksom, rettesnorer som du hadde for deg selv når du jobbet med den boka? Sånn metodemessig? Ja, det var det at jeg fant ut at altså, veldig mange biografier har jo da fortellerstemme. Som på en måte er kjennemerket til biografen. Mm. Han har sitt språk, sin stil. Og han tar alle kildene, og så kverner de sammen til en slags kjøttdeig, eller farse, som da, så alt stoffet går gjennom det med hans stemme. Mm. Og det synes jeg kanskje ikke er en så veldig god idé, egentlig. I hvert fall så hadde ikke jeg så lyst til å gjøre det. Mm. For, dette, da, for eksempel altså, når du har så unike personer som Edvard Munch og August Strindberg og sånn som det, Så trenger du jo ikke en sånn der kjøttfarse, minste felles multiplumgreie. Altså, du vil jo høre de autentiske stemmene. Dette var på den tiden hvor det var ikke så lenge siden Lars von Trier hadde hatt sine dogmefilmer, dine dogmeregler, hvor du legger sterke begrensninger på måten du formulerer det eller uttrykker det kunstnerisk på, som da bare får rett og slett å befordre mer kreativitet. Så fant jeg ut at jeg ville lage mine egne, og da var det rett og slett at jeg bare skal sitere fra primærkilder. Folk er ikke interessert i egentlig å høre på Steffen Kverneland. Forhåpentligvis vil de se tegningene mine, ja. Men de vil ikke høre min stemme, nei. Først og fremst. Men de vil høre Munch selv, og Strindberg selv, og da ville jeg at det skulle komme så nært som mulig, og da var sitatet var jo egentlig det beste. Det nærmere kommer du ikke. Nei. I hvert fall ikke sånn når det er over 100 år etterpå. Ikke sant. Så jeg må jo bare få lov å skyte inn til våre kjempegode venner i NFFO. Et lite stikk om at jeg har forstått at der ble det diskusjon da, om hvorvidt man da kunne være en forfatter av en bok. Men det tror jeg er en stor debatt som jeg med glede skulle tatt i et annet fora. Ja, jeg skjønner jo veldig godt problemstillingen. For at jeg hadde puslet sammen boka, så jeg hadde jo skapt en totalitet, kan du si. Altså en sammenhengende historie som var min. Men alle bestanddelene var jo da en slags tyverier, kan du si, eller lån. Men, sitat. Ja, men totalpakken ble jo veldig meglig. Det tror jeg ingen bestrider. Hvordan, litt det samme som jeg spørte din kollega her. Kan jeg bare tilføye en ting? For at, like etterpå det, så skulle Lars søke om midler til sin herr Merz. Og da hadde de etter det Munch-greiene, hvis jeg husker rett da, i hvert fall så i løpet av Munch og Merz, så forandret de reglementet, sånn at det plutselig så gikk det an å få støtte for tegneserier. Akkurat. Som ikke bare gikk på antall ord, men som gikk på større volymer. Liksom, at du kunne få... Det har jo vært en liten applaus i seg selv nesten, synes jeg. Men sånn må det være. Det er sånn er det tegneseriefolk skriver bøker. Hvordan føles det å skulle liksom... innarbeide verkene og stilen til en liksom så ekstremt genierklært og ikonisk maler som Edvard Munch. Ja, det er jo det er selvfølgelig hybris Egon Berlistic det, altså, men jeg har alltid likt også etterapa ting, altså sitere ting visuelt og sånn sånn, men også leker meg litt med det, som dette for eksempel kan tegne Munch, siden jeg har veldig myke ting, myke tegninger og sånn, så kan jeg legge det inn i en sånn kantet og mer ekspresjonistisk språk som er mer kubistisk påvirket. Og leker med masse sånne forskjellige stilarter og sånt. Vanligvis skal tegnere finne sin stil, og det er én stil. Og den skal de ha, altså sånn som Tintin, altså Hergé. Den har du fra du begynner å lage tegneserier til du går i graver. Det er ikke noe for meg. Jeg liker å variere masse og leke meg masse med masse forskjellige stiler. For jeg liker både å tegne karikert og realistisk og alle mulige andre kjarteringer. Så da rett og slett så lager jeg meg den plassen jeg trenger i de bøkene jeg lager. Det er sånn, den friheten kan en ta seg hvis en har bruk for den.
Det bare kommer på at det der du har ikke noen sjef, sånn du bestemmer selv. Det min bok. Hørte du det, Espen? Du har jo forresten, du også er jo aktuell med en ny bok, i hvert fall like rundt hjørnet. Jeg er sånn preaktuell. Preaktuell, jeg skal kalle det. Med, du har jo i mellomtida her, så har du jo gjort stor suksess også med En frivillig død og den nye Slyngel Deluxe-boka. Men kan ikke du fortelle litt om den boka som er rett på trappene nå, Brillighet? Ja, det er mer selvbiografiske serier, og den ligger på en måte, det er en slags uformell trilogi, kan du si, det er tre siste bøkene du nevnte der, som er litt forskjellige i lynne, altså Slyngel Deluxe er mest mulig, eller veldig fokus på humor og latter, mens Frivillig død er mer inderlig og følelsesladd. Og denne her er på en måte litt av alt. Mm. Så det alle er liksom i det samme Marvel-universet, eller kanskje det i Kverneland-universet. Den handler i krets om meg, rett og slett. Ja. Så, men det blir annet annerledes allikevel. Da. Alle bøkene har sin egen identitet. Men jeg er veldig spent på mottagelsen. Det har vært veldig morsomt å lage den i hvert fall. Jeg har kost meg skikkelig. Det lover bra. Jeg tror vi alle gleder oss til utvidelsen av The Kverniverse. Tusen takk for at du kunne komme, og tusen takk for at du vil stille opp i utstillingen.